Det jo andre ting, altså farger og sånn jo også konkurranseutsatt tidligere. Så det bruker jo i hvert fall dere som eksempel at det har gått kjempefint. Men det eller altså fint, tenker jeg da, eller jeg får håpe at konduktørene og de som styrer toget litt bedre på å få toget inn på perrongen enn fergefolka inn på. Hvor jeg kan ha opp litt i vitsen, skjønner du? Altså, det må du ikke gjøre. Jeg minner om at vi har konkurranseutsatt den laglederjobben på laget. Det jo... Det veldig kjedende at jeg kjeder meg... Ja, må være på hugget hele tiden. Jeg begynte bare å kjede meg midt i min egen vits. Det ikke så bra.